Der var du. Klar for en ny kveld. Velkommen. Ja. Det skal bli hyggelig. Vi står foran en veldig kjekk kveld hvor vi skal ha forskjellige gjester her på Visjon Norge. Du skal blant annet møte Oddvar Gjelvik, som også er kjent for Master Music. Altså har vært med og fått ut kristen musikk i mange år. Det er sånne som trenger høy, veldig honnør. Vi har Kim Richard Strysse, som skal være med og fortelle oss litt hvorfor han er så inspirert av å gå på gata, og eventuelt, og da kanskje også be for syke. I hvert fall være konkret overfor mennesker, så de kan bli kristne. Eller skal vi møte forskjellige? Vi skal innom en annerledes kveld senere, som det heter, en annerledes kveld på Tabernakel Skien. Skal møte et par personer der som har forskjellige opplevelser. Ja, igjennom innslag da, pluss at vi skal oppover mot Ålesund-distriktet og få lov til å høre en skolelærer som blir frelst gjennom Visjon Norge. Veldig spennende. Vi skal dele et Guds ord. Og jeg skal komme med et veldig kjentet. Og det er fra Salomos ordspråk 4. For deg som har lest Bibelen eller vært på møter og sånne ting, så har du vel hørt det uttrykket i hvert fall. Og det står følgende i vers 23. Bevar ditt hjerte fremfor alt du bevarer, for alt liv går ut ifra det. Eller som det står i oversettelsen her, for livet utgår fra det. Det er altså noe i oss som er mer dyrbart enn andre ting. Og vi vet at hvis hjertet slutter å slå, så vil ikke kroppen heller lystre mer, og vi går inn i en død. Her, når Bibelen taler om ordet, og bruker ordet hjerte, så taler det ofte om en ånd. Den ånd som vi får, og den ånd som vi er i besittelse av. Altså, mennesket er en ånd som har fått en kropp å bo i. Så, sjelelig sett, handler ikke dette her først og fremst om, men det handler om den åndelige dimensjonen i mennesket. Hvis vi ikke passe på den åndelige dimensjonen i oss, så vil vi gå vill. Det er så mye som vil bli annerledes hvis ikke vi passer oss for eller som legen sier, gå etter magefølelsen din. Han snakker faktisk om mennesket på en sånn måte at man har noe inni seg som man kan følge efter. Har du ikke kjent noen ganger at du tenker en ting, og som og tankelivet vårt hører med til sjelslivet vårt. Altså, du tenker en ting, men så kjenner du noe annet her. Ikke sant? Bevar ditt hjerte fremfor alt. Hva betyr det da? Jo, det kan være med å skjerme det. Ikke gjøre gale ting. Men pass på at det her får lede deg, og så videre. Når det gjelder Guds ord, så første plass det tar bolig. Når du hører det, det er her inne. Og så er det så at vi skal ta tanke til fange under lydighet av Kristus. Så at vi har jo fått en oppgave selv. Vi kan ikke bare si til Gud at han må ta tankene våre, liksom. Der må vi jobbe selv. Vi får ta dem og hysse dem bort i Jesu navn. De som ikke bør være der i forskjellige situasjoner og spennende ting vi kan komme opp i også. I kapitlet føre så står det: vær ikke vis i egne øyne, frykt Herren, vik fra det onde. Flott råd, vet du. Altså, vi kan bli litt for tøffe både her og der. Så vi gjør feil ting. Vi tror vi har oversikt, så har vi ikke det. Og hva er vi gjør da? Mister det viktigste. Og noen ganger så gjør vi så mange ting som ikke har noe verken med Gud å gjøre, eller, og vi går bort fra han, og så kommer det i farlige situasjoner. I vers 6 står det: kjenn ham på alle dine veier, så skal han gjøre dine stier rette. Og da snakker vi om litt, vet du, ikke sant? Hva han skulle gjøre? Han skulle gjøre veien din rettere. Altså, det betyr at du slipper å gå alle de
omveiene for så å nå målet. Det kan være ulike mål og ståsted i verden og i livet. Men Gud har en spesiell plan for oss alle. Og det er først og fremst frelse oss, redde oss fra fortapelsen. Derfor sier Guds ord at alle dem som tok imot ham, ga Gud rett til å bli hans barn. Det er jeg glad for. For den dagen jeg ble frelst i 1981, sitter jeg på en fyllefest, hvor en sier følgende, du kan få noe sterkere enn hva hjemmebrente apparatet kan gi deg. Den kvelden sa jeg ja til Jesus. Jeg ba han komme inn, frelse meg, og så ba han å hjelpe meg med det som var vanskelig. Og det gjorde han. Fra da så begynte han å velsigne meg, og etter hvert så døpte han meg i den hellige ånd, som det heter. Jeg fikk nådegaver fra han, og han fylte meg opp med denne gode ånd her inne. Og så måtte jeg begynne å beskytte det jeg hadde fått, for selvfølgelig finnes det en røver som prøver å ta det fra oss. Til deg nå som har kjent hvordan røverne har vært der og stjålet ifra deg, kanskje tatt frimodigheten din og kommet med fordømmelse til deg. Nei, så er det. Går det an å få av seg den kappa igjen. Komme seg videre, vekk fra tvangsgreia og inn i friheten som finnes, dersom du kan leve som en kristen. Mange har mistet denne frimodigheten og det gode de hadde her fra da de ble en kristen. Og noen har ikke kommet så langt at de har fått det engang. Men da sier Guds ord at det går an å si enkelt ja til Jesus og bekjenne det. Fortell det til noen, så skal du bli frelst, sier Guds ord. Vi skal ta for oss et... Det skal være helsebot, et vers til, for din kropp, og gi ny styrke til dine bein. Det med å følge hjertet, det med å la Jesus komme til. I dagens samfunn, som de bruker tabletter for det meste, så vil jo det her være veldig fint. Da jeg ble en kristen, så ble jeg momentant hebreda for mange ting. Astma, bronkitt, som jeg har hatt siden jeg var 2 år. Det forsvant i et nu. Halleluja. Og det ønsker jeg å si til deg. Begynner vi å gå med Gud, begynner vi å avlyde vårt hjerte fremfor alle de rare tankene og følelsene som kan komme og gå. Det varierer hele tiden, vet du. Men det er noe her inne som er solid. Og jeg pleier å si at det er her inne samvittigheten din ligger. Det kan være forskjellige ting oppe i hodet ditt, men hvis du følger det som ligger innerst her inne og vet, og du handler efter det behovet som finnes, så vil du alltid søke riktig vei. For her inne er det en lengsel etter Guds ord, det er en lengsel etter Gud, det er en lengsel etter å gjøre riktige ting. Mens her oppe kan det være litt variert stoff. Ja, det er klart Gud kaller på hjertet ditt, og det tror vi på. Men da er det heldigvis sånn at det går enkelt an å bli en kristen. Enkelt ved å si ja til Jesus. En av dem som har vært opptatt av det, og som har vært opptatt av å bringe ut sånn musikk, er Oddvar Gjelvik, som sitter ved siden av meg her. Velkommen. Takk. Du er glad i country, eller du er glad i musikk, skal vi si det? Ja, absolutt. Jeg er glad i all mulig musikk nesten, jeg. Ja. Egentlig så er det jo sånn at når du begynner å gå inn i musikkens verden, så er det vel sånn at det modnes fram mange ting også? Ja. Man blir mer altspisende og kanskje... Ja, og spesielt når man, som meg da, har holdt på med musikk og plattselskap og importert mye musikk, så må du på en måte sette deg inn i mange forskjellige sjangre, og da oppdager du veldig mye bra i veldig mye. Min bakgrunn var jo mer enn mer rocket ting da. Det var jo det jeg var mest interessert i da jeg ble kristen. Men etter hvert som jeg har jobbet med det her, så har jeg sett mange kvaliteter, både innenfor lovsang, innenfor gospel, ikke minst. Altså gospel, da jeg hørte Andrew Crouch for første gang, så skjedde det noe inni meg som var helt utrolig. Altså. Jeg hørte nemlig den plata live at Carnegie Hall. Jeg husker det i dag. Altså, det er nesten som jeg husker 11. september. Altså, jeg husker
datum faktiskt. Den det var i slutet av juni, 26 juni 1974 på ett ställe som heter Jesu glede på Gjøvik, hvor jeg da för första gången hörte live at Carnegie Hall med Andrew Crouch, och det blev en fantastisk upplevelse. Jag trodde inte kristen musik var sån. Jag förbant det för den tid mer med Evie, hon var flink hun och sån, men då jag hörte Andrew Crouch, då skedde det något i mig. Vi hör så vitt att du har en accent som går uppover i var är du egentligen kommer ifrån? Jag kan gott snacka mer dialekt. Jag får ofta käft av kona mi för att jag språkar sånt. Men nu prövar jag att inte göra det. Jag kommer då från Molde och från Åndalsnes. Och har vuxit upp där, men flyttade då till Östlandet på begynnelsen av 80-talet. Det var ju alltså Molde var en speciell plats hvor det var mye som skjedde når det, skal vi si, Jesusvekkelsen, da den kom? Ja, det vil jeg absolutt si. Altså, jeg har jo en sekulær bakgrunn. Jeg har ikke vokst opp i et kristent hjem. Jeg har veldig gode foreldre, har alltid hatt et godt forhold til de. Men det var ikke et kristent hjem, det var et vanlig norsk godt hjem. Men da jeg da begynte på gymnasiet i Molde, så ble jeg etter hvert møtt av folk på gata som fortalte meg om Jesus og hva Jesus betydde for dem. Og det gjorde de på en veldig enkel, naturlig måte. Det var ikke noe sånn høytidlig og sånn høy terskel, men det var veldig like til, og det appellerte veldig til meg. Så efter en del samtal och sånt så bestämde mig nästan på gata i Molde och bli kristen. Så enkelt var det. Och för mig var det en väldigt stor omvälvning. Det måste jag säga. Så bra. Alltså Ung Vision kom ju då som en frukt utav något av det första som blev frälst där uppe. Ja, vi egentligen så började det faktiskt på bedehuset i Molde, ett upplägg som heter Ung Kontakt, hvor vi då, eller hvor de som var där då gick runt på gatorna och inviterade folk på ett kaféträff sen söndag kväll. Mm. Och hvor det då var lite sång och någon vittnesbörd och så vidare. Men det var en del av Indre Misjon, men efter vart så kom det efter vart väldigt starka impulser från någon från Oslo, bland annat Frøen brødrene och någon andra från ungdom i uppdrag eller det som senare blev ungdom i uppdrag då. Och det förde ju till att vi som då var där och kom till, vi sprängde efter vart i ramman som låg i regi av bedehuset, kan du se. Ja. Og ble da starten etter hvert på Ung Vision. Som da ble en veldig stor Jesusbevegelse, kan du si, i Møre og Romsdal. Og vi var vel på det meste 200-300 stykker som var aktivt med der. Mm. Det forandret manges liv. Ja, det gjorde det absolutt. Men det er klart, det var ikke alt vi gjorde som var så veldig vist alltid. Det ble jo veldig mye svart-hvitt og sånne ting. Mm. Vi var veldig ivrige. Kanskje for ivrige, vil noen si. Men når jeg ser tilbake på den tida i dag, så må jeg si at jeg ser tilbake til det med stolthet. Det var en veldig viktig tid i mitt liv å være der. For ikke bare gikk vi og forkynte evangeliet. Vi tok også i bruk nye metoder når det gjelder media, altså og musikk ikke minst. Altså vi laget en stor musical som vi turnerte med rundt omkring i hele Norden, som heter Se han kommer. Mm. Og hvor vi dro rundt i tre busser med 150 stykker. Mm. Helt i Göteborg och många steder på Östlandet.
og Sør- og Vestlandet. Så det var det var veldig flott tid, altså. I tillegg til at vi var veldig aktive med team i hele Møre og Romsdal. Men er det ikke sånn, du sier at dere var kanskje for ivrige, men er det ikke det naturlig frukt av noe som brenner da? Jo da, selvfølgelig. Vi ble jo ikke tvunget til det. Nei. Vi ville jo stå på og så aldri på klokka. Vi ønsket å nå ut med evangeliet. Det er ikke tvil om. Det å komme inn i en sånn type vekkelse, hva tror du det har gjort for livet ditt da? Nei, nå har jeg jo jobbet med... Jeg var jo i Molde. Jeg var ferdig med gymnasiet der i 73. Og så jobbet jeg da på fulltid, som vi kalte det. Altså, vi jobbet på fulltid, men for å få det til å gå ihop, da, så tok vi noen korte lærervikariat og sånn innimellom for å klare å leve litt. Ja. Så jeg var jo der da i 8 år, og ble etter hvert gift. Og i begynnelsen av 80-tallet så dro jeg og kona nedover på Østlandet, og begynte da med det som ble hetende Master Music. Mm. Og har da jobbet med det siden. Så du kan jo si at det som skjedde med meg i Ung Visjon, det har preget resten av mitt liv. Nå er jeg nok en annen person i dag enn jeg var da. Jeg er nok ikke så spontan. Jeg ser nok mer nyanser i ting. Men ikke verre enn at jeg synes det som var der, det var veldig viktig. Du har ikke mistet det? Nei, det vil jeg ikke si. Men jeg vil si at det kanskje har utviklet seg litt. Ja. Men det er klart, jeg skulle gjerne ønske at jeg i dag var mer ivrig enn... Altså, jeg lengta nok litt tilbake til noe av den brannen jeg hadde da. Mm. Det vil jeg nok si. Men jeg vil ikke si at jeg har mistet det. Jeg har den samme troen, jeg har den samme lengselen. Det har jeg absolutt. Ja. Så bra. Ja. Dette er jo det som er... Når en vekkelse starter, så er det det å dra med seg dette her med det første som skjer i livet vårt, da, det er at vi får en tjeneste vi får lyst til å vinne nye med en gang. Og det er denne her forlikelsetjenesten Gud legger ned i hvert hjerte. Så det var vel ingen som lærte deg det at du måtte prøve å få med noen på møte eller på samling, du bare fikk lyst til det. Ja. For det kom innifra. Det kom innifra, ja. Absolutt. Og det er den, jeg tror det er en løsning til deg som sitter hjemme nå og lurer på det. Jeg tror det er løsningen om du begynner å gjøre de første gjerningene om igjen, så vil det kunne tennes opp igjen det som du hadde når du var ganske nyfrelst. Så prøv det jeg sier, så det er et lite hint om å få komme inn i det igjen. Oddvar Gjelvik, det med, jeg forstod at dere brukte musical, når dere var ute, er dette noe du har satt opp senere året av, som du har vært med på? Nei, altså jeg var en live musiker da. Jeg spilte piano og ledet et kor og sånne ting. Men jeg innså nok ganske snart at jeg hadde mine begrensninger der. Så noen artist eller sånn profesjonell musiker har aldri vært på tale for min del. Da. Nei. Det må jeg si, og det er av respekt for alle som er så mye flinkere enn meg selv. Men Master Music ble jo ikke til uten at det var en grunn for det. Hvorfor akkurat Master Music? Nei, det tør jeg ikke si. Det dukket jo opp en del interessante agentur fra England. Vi hadde jo i Ung Visjon, som vi sa, en musical. Vi hadde noen grupper der. Jeg vet ikke om du husker, det var en rockgruppe vi hadde også i miljøet, som heter Kainos. Og vi var med og ga ut noen plater med. Og som faktisk i 1978 ble kåret til årets kristne plate i Norge av musikkbladet Treff. Ja. Jeg ble veldig nostalgisk her, men det var utifra det miljøet vi hadde oppe der. Og så det er klart at det var en del ting som skjedde på hjemmebane, pluss at det kom da til oss en del ting utenfra, blant annet noen agentur fra England og etter hvert fra USA, som gjorde at vi
vi etter hvert da ble et plattselskap. Så du potensial i folk, eller når måtte du fikk som regel en plate i handen da, eller når, hvis folk skulle komme og gi noe ut? Ja, vi begynte, det var ikke så mye utgivelser med, altså i begynnelsen. Det var de tingene vi hadde i Molde, og så var det importen, og så ble det mer at vi jobbet med turnéer. Altså vi turnerte, altså både Hans Inge Fagervik, det hadde vi store turnéer med, Jan Groth, husker jeg. Og en del engelske og etter hvert amerikanske utøvere hadde vi her. Jeg husker blant annet vi hadde Amy Grant, hvis du hørte om henne, og Barry McQuire. Og Amy Grant, dette var på begynnelsen av 80-tallet, hun var jo da kjempesvær i USA. Hun var stor, altså. Hadde en plass etter Age to Age, som solgte millioner i USA. Vi tok henne til Norge. Problemet var jo at når vi hadde henne sammen med Barry McQuire, så var det Barry McQuire som var kjent i Norge. Så når vi da satt opp en konsert i Oslo med Barry McQuire og Amy Grant, så var det Amy Grant som var oppvarmingsartisten for Barry McQuire. Og det har jeg hørt mange år etterpå, at det lo de veldig godt av. Og de amerikanske selskapene syntes det var fantastisk å høre, fordi det var jo Amy Grant som var den store for dem. Hva synes du var forskjell på de norske artistene og de som du hentet inn utenifra? Jeg vet ikke om det var så stor forskjell på det. Vi oppdaget vel snart at de norske var... Altså, tenk på Jan og Hans Inge for eksempel. Altså, de var fantastiske å kommunisere. Det var jo den tiden Jan Groth kom fra Danmark. Og hadde sin plate Good to Know, som ble veldig bra. Og Hans Inge hadde Farvel Marita og de sangene der. Så det var veldig mye bra som skjedde i Norge samtidig. Altså. Og når vi da fikk så mange bra ting fra utlandet, så vi ble en stor familie, og det fungerte flott. Altså. Vi skal snakke mer selvfølgelig etter hvert. Vi skal møte Anne-Berit Langmyr, som var ledet av andeledeskvelden på Tabernakel i Skien forrige mandag. Og her har vi henne. Jeg tok mikrofonen sånn og spurte litt hvordan det gikk. Vær så god. Anne-Berit Langmyr, kjekt å se deg. Jo, i like måte, Svein. Tabernakel er vi på nå. Ja, vi er på en andeledeskveld her i Pinsekirken Tabernakel i Skien. Det er du som leder, Antonen. Ja, i kveld er det meg. Vi er jo flere som deler på forskjellige oppgaver, men i kveld er det min tur, og det er gildt å få lov til å være med og lede en så fin gjeng som dere som er her med andakt og sang og musikk, og så er det jo veldig flott å se at så mange igjen samles her på mandagskvelden. Du driver også med radio. Ja, Mediagruppen Grenland er jo vår kristne lokalradio som sender 22,5 timer i uka. Og nå sender vi jo ikke, altså Grenland er jo hovedområdet da, men vi vet vi sender ned på Vestfold, vi sender nedover på, mot Kragerø, de hører oss i Drangedal, Bø og Notodden, og den veien har vi fått inn nå. Og så har vi jo internetsending. Det betyr at nesten alle kan høre. Det betyr, har du internett og noe å høre med, så får du oss inn. Du har vært igjennom mange ting i livet, men hvordan blir du egentlig frelst? Jeg ble frelst, altså jeg vokste opp i et hjem hvor mamma ble frelst når jeg var ganske lita, og hadde besteforeldre i frikirka på mammas side, så jeg var jo hadde fått forbønn. Men jeg begynte på gymnasiet i Bø, og da fikk jeg en veldig god venninne som var kristen. Og det endte med at altså jeg fikk flere kall av Jesus, og jeg klarte å stå imot ganske lenge. Men så bøgde jeg knia mine på gamle Oterholt bedhus i Bø i Telemark under gymnasietida, og etterpå det så har jeg bekjent meg til Jesus. Du er en av de som spiller trekspill, du tar deg gjerne en svingom, hvis det er det. Forresten, Visjon Norge, hva betyr Visjon Norge for deg? Det er klart at det å ha en kristen TV-kanal, vi har flere av de, det er betydningsfullt. Det er ikke alt jeg ser på. Det er også noe med tida og sånn, men jeg synes det er mange fine, flotte programmer som gir folk mye. Lykke til, da. Takk.
Takk for det. Ja, det sånn når man snakker med de forskjellige, vet du, så får man forskjellige ting man tenker på. Berit her, hun spiller trekspill og driver kor og står på. Henne også, så her kunne jeg prate om musikk, men vi valgte å prate om noen andre ting i stedet. Ja, jeg sitter med Oddvar Gjelvik, som har drivet mastermusikk i dag, heter det, sa du? Moody. Det er jo litt spennende fordi at, ja, det er litt spennende dette her som har med musikk å gjøre. Men hvorfor kaller du det Moody forresten? Det er en forkortelse for musikkdistribusjon, akkurat. Så det er ikke verre enn det. Det er ikke verre enn det. Det som har med musikk å gjøre, altså, det er jo en utvikling her. Mm. Og jeg tenker, hva kan du fortelle oss hva som har skjedd fra 80-tallet da, også fremover til i dag? Nei, det er veldig mye. Altså, hvis man tenker på innspilt musikk, da, så da jeg begynte, så var det bare noe som heter LP. Sånne runde vinylplater. Etter hvert så kom det noe som heter kassett, som var sånne små firkantede bokser, hvor man hørte musikk fra. Og etter hvert så kom det CD-er, som vi fortsatt har. Og så ser man jo da at, har vi jo da sett at kassetten har forsvunnet helt. Og så ser vi i dag at CD-en er i ferd med å forsvinne mer og mer. Og så ser vi jammen at vinylplata kommer tilbake igjen. Ja, det var det jeg skulle si. Så man ser, det er mange ting som skjer her. Ja. Men faktum er jo at mesteparten av musikken i dag er jo ikke på fysiske formater lenger. Nei. De er på nettet, rett og slett. Nå er vi innom et område som er svært spennende for hver eneste profan som er ute og spiller, og som har CD-er eller har gjort innspillingen. Hva gjør vi med det som skjer i dag? Nå CD-en nå er på vei ut. Hva gjør vi? Nei, musikken lever jo som aldri før. Det er mye man kan si om det her altså, fordi at det man ser i dag, i større grad enn før, det er jo at det er mye flere konserter. Det er mange flere folk på konserter. Og musikken spiller minst en like stor del av folk sitt liv, både i kristen og i profan eller allmenn sammenheng, som det har gjort før. Men det man ser, det er jo at måten å formidle musikk på endrer seg. Og mens man tidligere hørte musikk hjemme på stereoanlegget eller i bilen, så er det den viktigste sted man hører på musikk nå, mobiltelefonen, hvis man ser på det totalt sett. Og mobiltelefonen fungerer jo nå som en CD-spiller eller kassettspiller, eller hva man vil kalle det, for de, ja, i alle fall de som er ungdommer og barn, og en del voksne, faktisk. Jeg synes jeg ser en del voksne. Ja. Som sitter med de her øreklokken og ja. iPadene og så videre. Ja, de gjør det. Så når det gjelder de aller minste, ja. Fra 2 år oppover, så sitter de jo. Ja, absolutt, og de tar det forferdelig fort, altså. Ja, de kjører rotta på meg i hvert fall. Ja, de lærer det veldig fort, altså. Oddvar, men dette her, det betyr jo at noe inntekt blir borte for de som har spilt inn CD-er. Ja, det er en utfordring. Det er en veldig stor utfordring. Men vi må også lære oss å ikke bare se svart på det. Vi må se at det her finnes nye muligheter. Og nå snakker jeg mest i min generasjon, og kanskje de som er litt eldre enn meg, at vi må begynne å ta de nye mediene mer i bruk. Altså vi må lære oss å bruke internett. For slik vi har gjort det hittil, da, det er at vi har kjøpt musikk. Altså på for eksempel CD, så har vi kjøpt musikken, men slik musikken er nå, så er det som å ta av et stort bibliotek. Altså vi leier den,
For eksempel via Spotify, så betaler vi en 100-lapp i måneden og får da tilgang på all mulig musikk. Og der er det ikke bare popmusikk eller klassisk musikk, der finner du all kristen musikk. Så det vi håper å få til, det er å få alle folk, ikke bare ungdommer som har tatt det her for lenge siden, men også barn og voksne til å ta i bruk det digitale mediumet og begynne å lære seg å bruke det og lytte også på kristen musikk der. For det er det som er fremtiden, det er ikke tvil om. Men så sitter noen av oss som tenker gammeldags. Og tenker sånn, nå forsvinner pengene, og så skal jeg da legge musikken min på nettet, og så skal folk ta det nesten gratis ut. Ja. Og så får vi ikke det helt rime. Vi er vanskelig for å se den kolossale, fenomenale, store massen. Og hvis en av våre sanger tar av, så ville jo vi kunne blitt mange millionærer mye fortere nå enn vi kunne blitt med CD-en, kanskje? Ja. Ja, jeg er enig i at det er en stor utfordring, og at det er alt for lite penger som kommer tilbake fra spillingen. Og jeg skulle gjerne ønske at man kunne få mye mer betalt, at musikk kunne vektes forskjellig, slik at popmusikk som går og går og går, får mindre betalt enn musikk som er mer meningsfylt. Ikke nødvendigvis bare kristmusikk, men også annen musikk som kan være vanskeligere, altså som du ikke hører nødvendigvis så mange ganger på da. Mm. At man burde få mye bedre betalt for det, men slik er det ikke enda. Det er noen vi må jobbe for å få til. Og utfordringen er selvfølgelig å gjøre tilgjengeligheten bedre. Få kristenfolket for eksempel til å skjønne bedre hvordan de skal kunne lytte på den musikken her. Og slik at det genererer mer inntekter til deg, for eksempel. Mm-hmm. Så vi må se på mulighetene, og ikke bare på begrensningene. If you can't beat them, join them. Det er bra med sånne uttrykk, så vi skjønner. Så da, det betyr at vi må ta utfordringen fremover. Så må vi se nettet som en løsning, og ikke som en fiende. Vi må se nettet som en utvikling, og ikke som det motsatte, hvor verden vår blir liten, men at han blir større, skjønner jeg. Ja. Vi skal få et nytt innslag, og vi skal møte en Håkon Holmvik, som han ble faktisk frelst på et møte jeg hadde på i Maranata-stevnet for noen få år siden. Vær så god. Det var noen år siden, det tok noen år, men så... Hva skjedde på dette stevnet opp i Seljord for en del år tilbake? Ja, jeg var jo, hadde jo vært frafallen i mange år, jeg. Og hadde egentlig en tøff periode. Så jeg bestemte meg for at jeg ville se å få komme på et møte på Seljord. Det var Maranata-stevnet? Ja, det var Maranata-stevnet. Og jeg kom jo opp, dette var 2012. Siste dagen, utsettet. Siste dagen da drog jeg dit. Og der nådde de to siste møtene. Og siste møte var da Svein med familie som hadde avslutninger da. Og der var det mye sang og musikk, husker jeg. Og... Der talte jeg bare Jesus veldig til meg da. Jeg hadde egentlig over tid, hadde lengsel, kommet tilbake. Men jeg følte liksom ikke at jeg fortjente det. Men på det møtet der, så var det så mye musikk, sang. Og barnebarnet til Svein sang en herlig sang der. Jeg husker jeg satt og gråt ned i salen. Så sterkt var det. Og der... Der var det vel egentlig det at da var jeg tilbake, Svein. Da klarte jeg ikke helt. Så ble 2013 litt sånn bob-bob. Men 2014 igjen, da var jeg med.
og har ikke angret på det. Og det bare herlig å få komme på møter og treffe kjente fjes. Og det har jo skjedd noe med hele familien det. Ja visst, ja visst. Aude, hun kom med i, nå må jeg tenke, mars måned. Ja, da tok hun imot Jesus. Og Mai kom steddatteren min med, Mai-Linn. Og broren stusset jo på hva som hadde skjedd med Mai-Linn, og ville være med. Så en uke etterpå så kom han også på møte og tok imot Jesus. Ja. Og nå hele familien med, og i sommer da var det troens dåp i innsjøen Nisser, der alle tre døpte seg, og det var bare herlig. Så bra. Ja, så Torskjell var også der og var med på dette, og, så det var en opplevelse som jeg aldri glemmer. Ja. Hva betyr Visjon Norge for deg? Du, jeg ser en god del på Visjon Norge, faktisk. Og det gir meg veldig mye. De siste par månedene har vi faktisk ikke hatt noen kanaler, fordi at det er en kabel som er ødelagt. Men vi har sett mye på Visjon Norge, og det er en kanal som det er verdt å både støtte og titte på, for den gir mye. Flott forkynnelse. Lykke til videre da. Tusen hjertelig takk, Svein. Det er herlig å være tilbake. Ja. Ja, det er å bli så bra når folk er der de skal. Håkon var det, og det hørte du nå. Ja, det er flott. Gud velsigne Håkon og familien videre på veien. Oddvar Gjelvik, jeg sitter med han, og jeg har jo massevis av spørsmål, men vi rekker ikke alt i kveld, men vi er innom noe av det mest spennende vi kan snakke om, og det er musikk, hvordan vi skal få ut musikken, og så driver han da plateselskap og så videre, og er med på å få ut musikken, og har gjort det i mange år. Men svar meg enkelt på det. Hvorfor akkurat musikk? Hvorfor startet med musikk? Fikk jeg det helt svar på det? Jeg har alltid vært interessert i musikk. Det er to store interesser jeg alltid har hatt i livet. Og det er idrett, og det er musikk. Jeg har vært aktiv idrettsmann. Og jeg har også forsøkt meg som musiker, uten å prate for høyt om det. Men det er klart at da jeg ble kristen, så var det musikk som ble det store for meg. Fordi at det ble noe mer enn bare musikk. Det ble også tekster. Det ble også Gud i det, som ga det en ekstra dimensjon. Det er ikke tvil om. Så musikken har ingen fiender? Nei. Så det er lettere å kommunisere gjennom? Ja, en fantastisk måte. For med musikken så kommuniserer man med følelsene til folk. Og musikken kommuniserer også med meg. Altså det er stemninger. Om jeg er nede, så kan musikken løfte meg opp. Om jeg trenger trøst, så er musikken der. Og er jeg glad, så er det musikk å bli glad av. Og, nei, jeg synes musikken den har fantastisk mange fasetter. Også. Ja, det er jo noen som kjører i moll, og da kjenner du det. Ja. Ja, det er av og til der det kan være godt å få den i moll da. Men ikke bare i mål. Nei, vi får få litt dur også. Ja. Vi må ha litt dur også, Oddvar. Den frelsen du opplevde du konkret på gata, eller var det der det satt sitt preg? Ja, det vil jeg faktisk si. Jeg gjorde det. Jeg husker at jeg rett før jeg ble kristen, så jeg de ungdommene vittne på en eller annen martna, og da lo jeg av dem. Det var nok et slags forsvar for meg, fordi jeg følte meg utfordret av det. Så da var min reaksjon å le og tøyse det bort.
Men da jeg traff det igjen noen dager etterpå, så ble det veldig reelt. Og da bestemte jeg meg ganske konkret på gata for at dette ville jeg forsøke. Så fint, ja. Ja, og nå har året gått. Det er det. Og du har begynt å få lyst hår. Blitt en gammel mann. Bare begynt å få lyst hår. Vi har begynt å få vår Herres farge på håret, og det er bra, vet du. Bare nevne det at det er bønnenatt på Visjon Norge i kveld, altså fredag kveld, i dag og i kveld, mens dette programmet pågår. Så da vet du det, utover natta er det bønnenatt, bønnekveld nå da, men bønnenatt. Og folk står på og ber, og ønsker du å være med på det, som bor i Drammen distriktet eller rundt, så kommer du. Tilbake til Oddvar, og dette som har med musikk. Hvis vi skal si litt til om den situasjonen vi lever i, for det første så har jo du noen CD-er med deg. Hvordan kan folk få tak i musikken din? Det må jeg først få greie på nå da. Ja, det finnes jo noen butikker som fortsatt selger musikk. Det er jo noen kristne bokhandlere. Og så selges det jo mye musikk på konserter og på stevner og... Det finnes nettmuligheter. Vi har en nettbutikk som heter Moody Store, hvor man kan få tak i ting. Ja. Så det finnes absolutt muligheter for de som vil ha tak i. Du sitter med noen CD-er foran deg. Ja, jeg gjør det. Og det er nye ting. Jeg vil bare si kort om det. Det er en ny CD som kom på den kvinnekonferansen som var i Kristiansand siste helg. Og da er det en veldig bra... bra artist som heter Marie Hognestad, som da var der og var en av lovsangslederne. Og hun kom med sin nye CD Byrde Letteren. Ja. Der. Og der den er akkurat nå kommet hos oss. Så har vi noen med mer lokalt preg her i Drammen. Nemlig Frøydis Grorud og en sangerpianist som heter Trude Kristin Klæbo. De spilte for et par måneder siden inn Duften av liv, som er en CD som henvender seg til folk som har vært i sorg. Men det er ikke en CD som minner dem om sorgen, men som skal hjelpe dem videre. Så du snakker om dur og moll. Her er det både dur og moll og den... skal da bære videre uten at det skal virke vondt, for å si det sånn. Legedom? Ja, det kan man si. Det kan man si. Og så nærmer vi oss jul, og en lokal barnegruppe fra Drammen, som er kjent i hele landet, heter Seven, de kommer med en ny juleplate i år. Og den kommer i neste uke. Og dette kan vi få på hjemmesiden, eller på siden din? Eller send en mail til post@moody.no. Så bra. Vi lever jo i en litt sånn spennende tid, men det er et spørsmål til det. Selve musikkstilene har jo utviklet seg litt også. Mm. Hvordan har det vært for deg å kunne forholde deg til det? Nei, jeg... Da jeg i den første tida så skrev jeg jo mange sanger, og det var ganske enkle. Det var veldig mye sånne refrengorienterte sanger som vi kunne synge felles og ut på gata og sånn. Vi snakket litt på bakrommet om Children of God, som faktisk musikalsk var en stor inspirasjonskilde for oss i Ung Visjon. Men det er selvfølgelig jeg sa musikalsk inspirasjonskilde, ikke på andre måter. Akkurat. Da var jeg opptatt av de tingene der, og så ser jeg jo at lovsangen som kom til Norge på 90-tallet og litt utover 2000-tallet, har vært veldig opptatt av veldig sånne korte tekster som har vært veldig repeterende. Det har jeg blitt litt trøtt av. Jeg vil ha sanger mer med substans, og sette mer og mer pris på dem. Det er mulig at jeg har med min alder å gjøre, men jeg ser også viktigheten av at sanger forteller mer enn bare noen korte setninger.
Det ser jeg absolutt verdien i. Det behøver jo ikke ha noe med alder å gjøre at du ønsker det, men det, vi har behov. Ja. Og gjennom musikken som du nå har sittet og forklart og så flott, så får vi da også da forkynnende tekster, skaper noe også. Ja. Men alt i sin tid er vel kanskje rett uttrykket på det meste. Men vi har jo også, det har jo forandret seg på i kristenrockens navn nå. Ja. For å bruke det uttrykket. Ja. Jo, altså kristenrock har jo blitt mer og mer lovsangsrock, vil jeg si. I alle fall ja. Sånn som det var i USA da. Og jeg vil vel si at musikkstilen den er egentlig litt underordnet. Altså den følger litt med hvordan tekster og sånn er, synes jeg da. Det er mulig jeg tar feil i det, men jeg føler vel at, mens tekstene tidligere på 70-80-tallet var mer forkynnende til tøff musikk, for å si det sånn, så ble den utover på 2000-tallet mer lovsangspreget til tøff musikk. Mm. Ja. Ja, men det er nok rett. Jeg vet ikke om jeg svarte på det du spurte om. Jo, egentlig så gjorde du det, noe. Vi får ikke rekke i kveld å ta for oss hele utviklingen når det gjelder musikk, for det har vært veldig på noen områder, men så ser vi noe av den gamle musikken kommer tilbake igjen, og de gamle tingene. Ja. Så det er jo noe på gang her. Absolutt, absolutt. Bill Gaither, som forresten fyller 80 år neste år. Fantastisk. Solgt over 40 millioner plater. Altså han har, jeg vil bare si litt om han, for han er min store helt. Altså måten han har revitalisert artister som trodde at karrieren var over, og bringt de tilbake i rampelyset, gitt de på en måte et nytt artistliv. Den mannen fortjener masse honnør, altså. Og hva han har betydd for kristen sang og musikk, det kan vi ikke fatte. Da fikk jeg sagt det. Det hadde jeg ikke tenkt, men jeg synes det var viktig. Det var flott. Oddvar Gjelvik, det har vært fint å ha deg her. Takk for det. Og jeg skulle ønske at noen kunne våkne opp og så kanskje ta et sånt ansvar som han har gjort for artister her i landet. Så vi får håpe noen tar noe av de signalene som du har gitt. Lykke til videre. Tusen takk. Også med, både med plateselskapet og det hele. Og når det gjelder musikk så håper jeg vi slipper å diskutere. Men en ting er i hvert fall veldig godt, og det er å høre og kjenne når musikken er salva av Gud. Og det er noe av det, det er prikken over igjen. Ikke alt hva vi kan, men hva vi kan greie å få, yes, gi gjennom det vi har. Så fremover så får vi bare hjelpe hverandre, inspirere hverandre, så vi kan gjøre det beste, sånn at vi kan formidle evangeliet gjennom musikken. Tida går fort i godt selskap, var det en som sa en gang, og jeg sier også. Allerede nå i begynnelsen av denne timen her, så må jeg snakke om noe som ikke er like positivt, men som for oss som opplever det er et mildt helvete. Det er noen som skriver, eller en, som skriver brever og setter mitt navn på, og sender rundt omkring i Norge. Han bestiller alltid fra, eller hun, bestiller alltid fra hotellrom til andre ting. Det har vært sendt brever i kona minses navn, ut, hvor de forteller at de er hjerneskadet og må være forsiktig og møte meg, og så videre. Så det er en trakassering på det tøffeste for familie og for oss. Jeg har også opplevd at det har vært sendt brev til Vangseter, som handler om alkoholiker hjem, hvor kona mi skulle ha, nei, at jeg har skrivet
til. Det de har gjort, de har tatt ut et bilde av Facebook, og så har de skrevet navnet midt under teksten og det hele. Så sender de til instanser, der også da, blant annet, og sånn at kona mi, hun lå plutselig under for alkohol, sier han i brevet da, eller hvor jeg skal ha skrevet da, og så videre, og trenger behandling. Og jeg fikk plass og greier, vet du, til kona mi gjennom andres søknader med min underskrift. Så de har gått ganske langt. Og jeg ønsker å stoppe det her i Jesu Kristi navn. Jeg ønsker at du som er klar over at noen holder på med brevgreier, at du får stoppa det. Jan er utsatt. Nå går et brev på Facebook, og Jan gikk ut der, Jan Hanvold, konkret om disse sakene. Det skrives om han, som han gjør en del ting, sender ut brev for å få inn eiendommer og så videre, eller få inn ting og tang. Og da ønsker jeg bare å si deg, Jan, eller jeg, eller da den sistnevnte Geir Apol, vi sender ikke brever. Og når det gjelder Jan, så sender han kun til dem som er støttepartnere. Og da er det ikke snakk om å kreve, det er ikke snakk om å gjøre noe som er galt, men da får du det ordentlig. Så du, bare så du vet det, at om det skulle komme et brev til distriktet ditt, ifra Jan, eller om meg, eller om Geir Apol, så har ikke vi skrevet det. Vi sender ikke brev. Det er kirkeråd som har fått ifra meg rundt omkring i landet. Og der det står at jeg er hjerneskadet i brev. Du kan godt le av det hjemme. Men for oss som opplever dette gang på gang, så begynner det nå å bli helt feil. Det er politianmeldt fra oss alle tre. Og vi ønsker at dette her skal ta slutt øyeblikkelig. Men for dere andre som ber, så står dere med oss. Takk skal dere ha. Men husk bare en ting da. Om du får et brev, det står noe om Svein Jonsen med Svein Jonsen under, eller Jan Hanvold, eller Geir Apol. Så husk en ting. Hvis du får et brev hvor de navnene står på, så ikke tro på dette brevet. Dersom du ikke er en støttepartner og får et normalt brev fra Visjon Norge. Det er en ting til som jeg også vil nevne i samme. Jeg brakk håndleddet her for en måned siden. Og jeg måtte klippe av gifteringen. Og den er hos gullsmeden, og jeg har ikke rekke å få den tilbake igjen, fordi de hadde gjort en feil. Nå treffer kona mi folk ute, og de forteller at vi er separert. Så folk tror at ikke jeg er gift lenger, fordi at ikke jeg går fast med ringen på. Så det tar liksom litt av en del ting. Men jeg ønsker å si til deg en ting. Spre ingenting uten rykter av en eller annen art, uten at du tar kontakt og spør hva som egentlig har skjedd. Fra nå av, vær litt lur. Så slipper du å oppleve det som litt trasig selv også. Med det så takker jeg for akkurat disse tingene her, opplysningene, at jeg fikk sagt det nå, og din oppmerksomhet til det. Men om du vet noe, så regner jeg med at du hadde tatt tak i det, selvfølgelig. Takk til dere som står med oss. Alle støttepartnerne og alle dere som er glad i oss. Takk skal dere ha for å være en bønn som har steget opp og støtte hit til stasjonen. Vi skal få litt musikk før vi går videre. When you die? Yeah. Why? Why? Yeah. Because I'm a good person. Well, let me ask you some questions, yeah. To see if you're good. Have you ever told a lie? Yeah, of course. What do you call someone who tells lies? Liar? Have you ever stolen something, even if it's small, in your whole life? Maybe, yeah. What do you call someone who steals things? A thief. Have you ever used God's name in vain? No. Never once? Probably once. Well, that's called blasphemy. It's using God's name as a cuss word. It's very serious. One to go. Jesus said, if whoever looks at a woman and lusts after her, you desire her sexually, you commit adultery with her in your heart. Have you ever looked at a woman with lust? You don't need to say any more. So listen to this. By your own admission, you're a lying, thieving, blasphemous adulterer at heart, and you have to face God on Judgment Day. If he judges you by the Ten Commandments on the Day of Judgment, do you think you'd be innocent or guilty?
What you thinking about? Lying, thieving, blasphemous, adultery, huh? Yeah, everybody does. That's true. Would you? Even you, right? Yes, sir. The only thing you can do is call upon the mercy of God. And he can give you mercy because Jesus died in your place. He took your punishment on the cross. Did you know that? When he was on the cross, he was being punished for your sins, for my sins, for the sin of the world. Then he rose from the dead. What you've got to do is repent. Don't just confess your sins to a priest. Go to God and say, God, I'm sorry for my sins. Say, create in me a clean heart. And then turn from your sin and put your trust in Jesus Christ. The minute you do that, God will forgive you and grant you everlasting life. It can happen in an instant, not even 3 minutes. Because God's ready to accept you if you're ready to repent and ask his forgiveness and trust the Savior. Ja, det var jo egentlig, det var jo av det meste vi skulle se litt klipp ifra. Og det handlet jo om denne her, selvfølgelig, evangeliseringen på gata, men i litt røffere annen stil enn det vi er vant til. Og her sitter faktisk Kim Rikard som strøsse, som er, du ble tent av det her. Ja, det er klart da. Altså, evangelisering på gata, det er alltid noe som er veldig spennende. Vi har et løfte som sier at vi skal få en hellig ånd når den kommer over oss, og det gjør den jo når vi er villige til å evangelisere på gata. Så ja, amen. Du synes ikke det var litt tøffe måter å spørre folk om de har gjort noe gærlig og synde? Nei, for problemet er jo det at vi blir ofte representert for et gospel, som er sånn at Gud, han er så snill og søt og god og bærer kun på et lam hele tiden. Men tingen er det at loven, det er tuktemesteren til Gud, til Kristus. Så når jeg ser i mine egne øyne at jeg har gjort noe gærent, så skjønner jeg også at jeg trenger en redning. Men hvis jeg bare blir fortalt sånne positive ting, og at du er så snill og god, og Gud er kun glad i deg, da skjønner jeg ikke helt hva skal jeg med Jesus. Men når han var redningen min, ja vel, det er klart at da får han en større plass i hjertet mitt. Hvem er han, Kim Rikard Strusse? Ja, spør du om hvem han er nå, eller hvem han var? Jeg vil snakke om hvem han er i dag, tror jeg, ja, først. Ja, det er kanskje best det. Nei, altså, jeg er vel det man kan kalle en Jesus-gutt, da. Jeg har fått et nytt hjerte, jeg har fått oppleve å bli født på ny, fått oppleve å se at denne boka her sånn, den har fått tatt bolig i hjertet mitt. Den har forandret mine tanker, mine ord, mitt sinn, mine handlinger. Jeg har fått lov til å adoptere det igjen inn i business, inn i nettverk, inn i relasjoner. Virkelig fått se og oppleve at det Guds ord sier, det stemmer, det er sant og det er ekte. Og det gjør meg nidkjær da, overfor de som ikke klarer å formidle Guds ord på en ordentlig måte. Altså, det finnes jo sikkert folk i statskirka som er ok, men for meg så opplevde jeg ikke å finne Gud der sånn, og jeg har alltid vært Guds søken. Men nå har jeg fått finne, eller han har fått skikkelig finne meg, får vi vel si da. Ja. Så jeg lever for Gud. Det jeg synes var litt fint du sa nå, at det var han som fant deg, fordi det er jo han som først søker oss, og det er han som finner oss til ut da, hvis vi vil ha han inn i livet vårt. Men du har valgt, var jo en vilter krabat i utgangspunktet. Ja, det kan du si. Hvordan jeg tenker det er mange som ser på nå som kan si seg enig i det. Ja. Hvordan møtte du Jesus da? Ok, lang historie kort, så skjønte jeg at det var mer mellom himmel og jord da. Altså, for meg så blir det så opplagt. Det kan ikke komme av et smell. Så nedi meg så har det vel bodd en sånn visshet om at Gud er der ute et eller annet sted. Jeg hadde en bestemor som hadde en relasjon med Jesus. Det er annerledes enn bare tro. Det hun levde med Jesus på innsida. Og jeg hørte ikke så veldig mye til ordet hun sa, men jeg så gjerningen hun gjorde. Og det gjorde veldig impact på mitt liv. Så jeg hadde veldig respekt for Jesus. Og jeg var en vilt gutt da. Jeg jobbet som partyfikser. Det var på en måte det jeg tjente penger på. Jeg synes det var veldig kult å stå på en scene og herje og tulle og styre, sånn som man gjerne gjør når man er en partyfikser. Og så hadde jeg litt stort lydanlegg, og jeg måtte ha ny plass til lydanlegget. Og det kule var det at jeg visste at der som nødhjelpen ligger nå, det var tomt en gang i 2008-2009. Så jeg banket på døra her sånn, uten å vite at dette var en Jesus-bedrift da. Så banket jeg på døra, da hadde jeg liksom tænet meg, jeg hadde trent litt, blei katena, var så full av meg selv, det hadde ikke vært nok. Og så kommer en herlig type ut, og så går jeg, ja, hva kan jeg hjelpe deg med? Ja, så jeg der, ja, jeg kunne gjerne tenkt meg å leie dette lagerlokalet her borte, jeg er partyfikser, og kunne ha festene mine der og sånn. Og så var han smart, i stedet for å bare avvise meg en gang, så sier han at, du, det kan det hende vi får til, men jeg har et spørsmål til deg. Ok, sier jeg, kjenner du Jesus?
Og da var det rødt lys og bråstopp inne i hjernen min. Men jeg tenkte, ok, jeg vil jo ha dette lagerlokalet, så jeg får bare jatte med. Og det var også en gudkommet. Du var sleip. Ja, jeg var litt sleip. Jeg var kynisk, jeg var en god selger, så, eller i hvert fall gjorde det ok innsalg. Så jeg visste at liksom, okay, her har jeg noe å hente hvis jeg bare lytter på og spiller med. Men det jeg ikke visste var at det han kom til å si var fylt av den hellige ånd. Og den hellige ånd den liksom gikk inn her sånn og inn og begynte å gjøre noe på innsida. Og da fortalte han evangeliet på en måte jeg forstod det. Med veldig korte ord, og så sa han, Kim, hvis det jeg har sagt deg nå skulle stemme, hvis det er ekte, hva har du å tape på å be han komme inn? Og da tenkte jeg ikke veldig lenge, for jeg skjønte at nei, jeg har ingenting å tape. Jeg har ikke det. Jeg ser ingenting i veien med å be Jesus komme inn. Og sette på spissen det verste som kunne skje, at han ikke hadde kommet inn, og at det ikke hadde skjedd noe. Så jeg sier, det kan jeg tenke meg. Og så sa han, ok, men la oss bare be en bønn sammen. Og så ba vi en bønn, og jeg husker noe, jeg husker veldig godt, da, kjære Jesus, og ba den klassiske regla, kan vi kalle det. Og så når jeg sa amen, og lokket opp øya, så var jeg veldig forsiktig. Og så tenkte jeg bare, det skjedde jo ingenting jo. Men det snodige var det at den natta sov jeg veldig godt. Neste dag så kjente jeg at ting var litt sånn annerledes. Og så vet du at når Gud vil deg noe, så sender han jo folk. Samme som når jævlen vil deg noe, så sender han også folk. Det ser vi med sånn brev og alt det opplegget der. Så tingen var det at han begynte å sende folk som kunne formidle det som hjertet mitt hadde behov for, fordi at jeg hadde stilt hjertet mitt åpent for hva han enn måtte si. Og det har vært en vandring som har vært gode 6 år nå. Da. Ja. Kim Rikard, du er jo da veldig fascinert av det der måten å være direkte på overfor mennesker og på gata og så videre. Mm. Har du prøvd det helt ut selv? Ja, det er klart det. Altså, jeg gjør det så ofte jeg har anledning, men drømmen er kanskje å kunne gjøre det hele tiden. Jeg bygger et fundament i livet nå, der jeg har sagt til Gud at ok, Gud, hvis du vil signe meg med en jobb, som jeg tjener nok til at jeg kan være masse ute, så går jeg ut for deg. Og sånn som, nå var jeg med teamet her i Visjon Norge, det var veldig gøy, på kvinnekonferansen. Så det er jo noe spesielt når det er liksom en av kanskje 10 gutter og 2500 damer. Koselig var det. Og på kvelden da, så gikk meg og noen andre rundt, og da fikk vi evangelisere litt på et hotell som lå like i nærheten. Det kom noen muslimer, det kom liksom forskjellige typer folk. Egentlig så var det meningen at vedkommende og meg skulle kunne sitte og snakke litt. Men så kom det jo liksom folk til, og dette var Gud som sendte folk. Mm. Så mens vi satt i foajeen der og samtalte, så kom det liksom ene etter den andre, og så satt den så der, og da ble det veldig naturlig å bruke The Way of the Master sin metode. For da tar jeg liksom frem noe som alle må stille seg ydmyk om for. Hvis jeg spør, har du ljugd før? Og de er ærlige, så ja, har det. Ok, hva kaller vi en som har ljugd da? Ja, det er løgner. Ok, har du stjert før? Ja, jeg har kanskje. Og så er det noen som sier, å nei, aldri stjert. Nei, du har ikke lastet noen musikk fra nettet heller da. Ok, og hva kaller vi en som er stjert da? Ja, det er jo en tjuv. Og så tar vi den regla der, og da sier vi at på din egen bekjennelse, så ser du jo selv da, at du er en løgner, du er en tjuv, og Jesus sa jo også det at hvis du ser på en annen, det motsatte kjønn, og dessverre også i dag, kanskje også til og med samme kjønn, for å begjære det, allerede der er det hor. Ikke sant? Så høy standard har Gud til oss. Så jeg skjønner jo at vi ligger jo dårlig an hvis vi ikke har Jesus som hjelper oss. Så på din egen bekjennelse så er du da løgner, og du er horkar, og det er ikke måte på hva du er. Og hvis Gud er rettferdig, på din egen bekjennelse sier du at du er skyldig, så hvis Gud er rettferdig, skyldig eller uskyldig? Og da må folk si det at, nei, jeg er visst skyldig. Ja, det er dumt det, sier jeg. Det var jeg også, og det er jeg også. Men vi har en løsning, og det er Jesus. Og da får jeg legge frem hva Jesus egentlig har gjort for oss. Og da, det makes sense da. Hvis jeg legger det frem før det, så er det sånn der, men hva skal jeg med Jesus? Jeg er jo så snill og god. Så det er en fin måte å ta The Way of the Master også. Kim Rikard Strysse, hva driver du med egentlig i dag? Dere har bygd opp et arbeid for å høre. Jo da, i dag så jobber vi med et firma som Gud har lagt til rette for. Vi får oppleve hans salvelse i arbeidslivet, noe som jeg bank i sofaen, ikke trodde var mulig. Men det er det, så vi jobber med infrarødteknologi. Firmaet er delt opp i flere forskjellige
ledd, hvor ene delen omhandler bygg, hvor vi kontrollerer og sjekker bygg om de er sånn som de skal. Annen del er sikkerhet, hvor vi jobber med overvåkningsutstyr. Og den tredje delen, det er et system som hjelper mennesker å møte litt tøffe og vanskelige tider, da. Ok. Ja. Når det gjelder overvåking, hva er det dere gjør der? Altså, det kalles for perimeterkontroll. Tingen er det at vi har et samfunn i dag som er på vei til å endre seg veldig. Når vi ser nedover Europa og sånne ting, så får vi dessverre andre krav til sikkerhet. Og så har vi profetier som sier at det ikke skal bli trygt å gå i gatene. Så vi er nødt til å tenke litt før og var. Hva skjer når det kommer mye nye folk til dette landet her som ikke får den oppfølgingen av kjærligheten de har behov for? Hva skjer når lovløsheten blir større og sånne ting? Så vi leverer da sikkerhetsløsninger til private som før kun var tilgjengelige gjennom politiets sikkerhetstjeneste, forsvaret og den biten her. Så det har blitt altså tilgjengelig for en vanlig mann? Ja, det har det. Du snakker om ultrafiolette stråler. Ja, varmesøkende utstyr. Ja. Varmesøkende. Ja, infrared. Så det betyr at du kan jo ikke skjule deg, altså? Nei, jeg finner deg hvis du gjemmer deg. Enten så hjelper den hele ånden meg, eller så tar jeg varmekamera. Ja. Men dette er jo veldig, veldig brukt innenfor redningsoperasjoner og sånne ting. Stemmer det. Og det har vært en stor velsignelse der, da. Ja. Men de andre tingene, hvordan kan dere bygge opp ting som kan hjelpe folk? Altså, først og fremst så jobber vi med en bransje, og vi har på en måte finnet en nisje som gjør at vi er sant til å tjene penger. Så vi bygger opp en organisasjon som heter Act of Grace, eller AOG. Så hele planen med firmaet vårt, da, IR Solutions, det er at overskuddet skal i sin helhet gå over til Act of Grace, og utenfor Act of Grace så kan vi bygge Guds rike. Så kan vi være med å velsigne TV-stasjonen, vi kan velsigne akkurat der vi kjenner Herren ber oss om å velsigne. Kjøpe mat og klær og bygge opp menigheter og diverse. Mm. Så på den måten så... Dette er ikke bare en drøm, dere er i gang? Nei, vi er i gang. Klipp meg gjerne i armen, det er helt spredt. Det er så kult, for det som er så unikt med Gud, da, han sier at det velter din vei over på meg, og jeg skal gjøre det. Søk først Guds rike, så skal du få det andre i tillegg. Og dette var fraser som jeg kunne sitere veldig godt. Mm. Jeg kunne lære andre det, men jeg gikk ikke helt i det selv. Mm. Men nå har jeg ydmyket meg framfor Herren, og jeg har sagt at, vet du hva, Gud, jeg skjønner at uten deg er ingenting. Jeg trenger din visdom, jeg trenger din kunnskap, jeg trenger din nåde. Må du vise meg veien. Mm. Og jeg kommer fra en litt sånn tøff fortid, egentlig. Det kristenlivet er ikke alltid lett. Mesteparten fordi at du ikke holder deg nær nok til Jesus og følger instruksjonene. Så nå har jeg fått oppleve at alle ting tjener den til gode, den som elsker Gud, og så kommer det viktigste. Den som etter hans råd er kalt. Så nå bare stilte jeg meg helt sånn åpen for Gud og sa at, vet du hva, bare kall meg, gjør hva du vil, legg ned i meg, jeg skal gå. Jeg er ferdig med meg selv. Og da har han bare lagt det til rette. Snakk med den personen, snakk med den, ring dit, gjør sånn. Og så har jeg bare gjort det. Jeg bare ser at dørene må åpne seg. Folk kommer inn. Du, jeg lurer på, leverer dere sånn og sånn? Ja, det gjør vi. Hvordan fikk du tak i oss? Nei, jeg har ikke peiling. Jeg bare kjente at vi skulle ta kontakt. Og sånn har det bare lagt seg til rette. Så jeg har fått oppleve at Gud leder denne sjappa her nå. Ikke vi lenger. Du jobber, og Gud har engasjert seg i det. Ja, absolutt. Så du er bare hans utstrakte arm? Ja, ikke noe. På spesiale oppdrag? Ja, ikke sant? From heaven. Yes, amen. Ja, så bra. Kanskje dette er en sånn greie for deg og meg også, vet du, hjemme. Du sitter der og kanskje ikke vet helt hva du skal eller lignende, men la Herren gi deg noen klare signaler. Så, ja. Så kan du kan jobbe og være frelst, og du kan være veldig ivrig, evangeliserende og ennå jobbe. Så du er klar på det. Det er ikke synd å jobbe, men det er synd å ikke gjøre det du har i hjertet ditt. Eller vi sier det er dumt å ikke gjøre det. Og når vi vet å gjøre noe godt, står det, så har vi synd av det dersom vi ikke gjør det. Ja. Kim Richard Strysse, hvor kommer du egentlig fra? Ja, da må vi ikke gå langt. Kom fra Drammen. Jeg gjør det. Og så å si født og oppvokst her. Født er jeg jo her, og delvis oppvokst, litt i Mjøndalen, og litt her, og Kondre og sånn rundt forbi. Mm.
er veldig lokalt. Men kan det komme noe profet herfra? Neppe. Nei, jeg vet ikke. Det får liksom... Tida vise, ja. Jeg har i hvert fall kjent på min egen del at det der profetiske, det er spennende også. Mm. Det er så spennende, for vi hører at folk sier at ja, vi lever i en høyprofetisk tid. Altså, det var en ting som slo meg når jeg var på badet i dag. Da pleide liksom Helligånden å snakke til meg da når jeg stod på badet. Og det var det at vi ber om vekkelse. Og det som er, vi prater mye om flyktninger som kommer. Og så var det akkurat som Gud liksom la ned den tanken at dere ber om vekkelse, men dere tør ikke å møte vekkelsen når jeg sender dem. For at mange av de flyktningene kommer jo med en sånn der utrolig sånn fed up, dette islamgreiene. De er jo, drar jo helt ut dette her, vil vi ikke ha noe med å gjøre. Så det må jo være noe mer. Og så kommer de da til Norge, og her har vi sittet i, og liksom, kjære Gud, må du sende folk, og vi vil ha vekkelse. Så nå legger det seg til rette sånn at vi kan ha den vekkelsen. Så en høyprofetisk tid er vi kan høre hva Gud sier, så kan vi handle på det, og så ser vi at det skjer. Ja. Mm. Men du tror ikke vi er klare til å ta imot dem, eller? Jeg skulle ønske jeg kunne sagt ja. Jeg skulle ønske det. Men når jeg ser temperaturen på menigheten rundt om, jeg har fått privilegiet å ha noen møtekampanjer sammen med en god venn, og... Det har vært fint. Jeg har reist rundt og besøkt litt forskjellige menigheter. Og det jeg får oppleve er det at når jeg preker, så preker jeg hjertet mitt. Jeg tømmer det ut. Og da blir folk så, wow, det er så flott å høre det. Og det var liksom så sterkt og greier. Og det er noe av det verste jeg kan høre. For at for meg så tenker jeg, det skal være en selvfølge. Hva som har skjedd da? Jeg skal ikke ta det for langt, men nei, jeg tror ikke vi er helt klare. Jeg tror vi må få en ordentlig sånn helligåndstupp i bakken. Men er det ikke sånn, Kim Rikard, at vi er litt forskjellige også? Jo, absolutt. Selvfølgelig. Hvor godt er det? Det er ikke alle som passer inn på gata eller overfor... Nei. Men alle kan vi vinne noen, og budskapet om Jesus er det samme. Men det er mange som tenker sånn, nei, men jeg er ikke kalt til det. Og jeg er ikke kalt til å preke, og jeg er ikke kalt til sånn. Nei, men hvis Jesus bor på innsida av deg, og som Gud som er kjærlighet. Okay, ikke vær så opptatt av den prekingen, begynne å elske folk da. Bare begynne å gjøre noe i kjærlighet, så skal folk kjenne at Gud bor på innsida av deg. Mm. Faren din, Trygve, har jobbet sammen med meg på Visjon Gjestegård, og hjulpet til mye der, også her på stasjonen. Vi er veldig takknemlige for det. Ja. Og nå er dere i gang i sammen, og det er veldig flott. Mm. Jeg ser du sitter med Bibelen. Ja. Har du et Guds ord til også, eller? Jeg har det. Men også det med arbeid, hvis jeg kan bare si det. Så jeg vet ikke om det er noen som, om dette her er i bildet nå. Men jeg har en hel haug med gule lapper her. Og alle de gule lappene er hva Guds ord sier om arbeid. Oh, ja. For Gud måtte arbeide med mitt hjerte til å gjøre meg i stand til å kunne jobbe i forretningslivet og likevel være en kristen. Jeg trodde liksom at jeg måtte gi avkall på absolutt alt, og selvfølgelig skal man gi avkall, hvis det er rett, men at jeg ikke kunne være i en jobb. Men det har han bevist i sitt ord at det kan jeg. Så jeg får oppleve velsignelsen at både min far og meg, vi jobber sammen i team, og vi begge får hvert vårt fra Herren, og vi utfyller, og vi får oppleve at Gud han er med og velsigner det vi gjør nå. Fordi at vi hører på hva han har å si. Så vi jobber sammen nå. Og det er, får jeg si, på en ungdomlig måte, det er kult. Vi skal ha et innslag nå. Jeg traff en kar som heter Arne, som opp mot utenfor Ålesund. Og jeg ble litt imponert, fordi at hver gang som vi enkelt har levert en frelsebønn ut gjennom TV, så blir det noen frelst, her eller der, men ikke alle får vi høre om med en gang. Her skal vi møte en skolelærer. Vær så god. Hei Arne, hvordan ble du frelst? Ja... Det er litt sånn vanskelig å si. Det har jeg vært bedt for. Jeg har hatt en svigermor som har forkynt. Og en kveld så kjente jeg at... Ja, hva jeg kjente da? Når jeg var i verden, det vet jeg ikke. Men det var i hvert fall Jesus som drog i meg.
Jeg satt hjemme og leimen i stova. Kona mi var på møte, og jeg kjente at jeg skulle stå på Visjon Norge, og så bor jeg frelsbønn. Ja, det kan godt være at det var du, det vet jeg ikke. Det husker du ikke. Nei, det husker jeg ikke. Og jeg kjente ikke noe der og da. Jeg trodde at jeg skulle bli slått i bakken og ligge der og riste og sånn, for det var jo det jeg hørte på Visjon Norge. Jeg har jo smugkikket litt. Men det skjedde jo ingenting. Så jeg sa ikke det på noen dager. Men så kom kona min og fortalte at hun hadde tatt imot Jesus dagen etterpå eller noe sånt. Og hun var kjemperedd for at jeg skulle bli sint. Og jeg sa nei da, det skulle jeg ikke tenke på nå. Da var jeg frelst deg også da. Ja, så det var har jeg da samtidig. Det var begynnelsen? Ja, 2. mai 2013, så det er ikke så lenge siden. Det er ikke det. Når vi kom hit til lokalet i dag, så du bor der opp ovenpå på Saron, og vi befinner oss nå i? På vattnet, på Saron. Og det, hvor langt unna Ålesund er det? Cirka 30 minutter med bil. Du tok imot oss her fordi vi skulle ha et møte, og du var helt i farta, og jeg skjønte jo selvfølgelig at noe hadde skjedd, fordi øynene er sjelens speil. Yeah. Vi ser du er frelst, og vi hører du er frelst. Yeah. Du er skolelærer. Ja, det er. Jeg begynte i år å jobbe her oppe da. Jeg jobbet i Ålesund kommune før det. Nå jobber jeg i Haram, på der jeg bor, og det er jo veldig spennende. Du har familie, du har barn. Jeg har kone, og jeg har tre barn. Snart fire. Ja. Og det er en fantastisk familie, og det er for ungene kan mye om Jesus. Det kan de. Et ord til Visjon Norge nå, helt til slutt. Et ord til Visjon Norge. Frykt ikke. Bare gå på den visjonen dere har fått. Vær tydelig. Vær viselig, ikke minst. Og fortsett å tale sannhet inn i verden. Og det er veldig, veldig viktig. Ja. Det sier Arne fra Vatne. Det med å si ja til Jesus, det er klart, vi må jo gi deg anledning, og du skal få det straks. Vi skal snart be for deg. Men jeg spurte Kim Rikard her om han hadde noen bibelvers her, bare for noen minutter siden. Og det har han selvfølgelig for kvelden. Og du får, hvor står det hen? Jo, ordspråkene står det. Og det er kapittel 2. Mm. Der kan vi lese Jesu navn. Dette talte jo Gud til meg i dag da. For det er når vi får den hellige ånd på innsida, så blir denne boka her, den blir aktivert og levende. Og herlig med det er at da blir det mye mer spennende å lese Bibelen. Det var nok av de som har lest Bibelen og sier at jeg fikk ikke noe ut av den. Ja, men det var ikke ånden aktivert da, vet du. Og det var den hos meg. Min sønn, dersom du tar imot mine ord og gjemmer mine bud hos deg, så du vender ditt øre til visdommen og bøyer ditt hjerte til klokskapen, ja, dersom du vender og roper etter innsikt og løfter din røst for å kalle på forstanden, dersom du leter etter den som du leter etter sølv og graver etter den som etter skjulte skatter, da skal du forstå Herrens frykt og finne kunnskap om Gud. For Herren er den som gir visdom, fra hans munn kommer kunnskap og forstand. Han gir meg frelse for de oppriktige, et skjold for dem som lever ustraffelig. Han vokter rettens stier og bevarer sin frommes vei. Da skal du forstå rettferdighet, rett og rettvishet, ja, enhver god vei. Amen. For visdom skal komme i ditt hjerte, og kunnskap skal glede din sjel. Omtanke skal holde vakt over deg, og forstand skal verne deg og fri deg fra den onde vei, fra menn som fører falsk tale, og fra dem som forlater de rette stier for å vandre på mørkets veier. Det er det denne boka her gjør. Herlig. Hva er det Kim Rikard fikk ut av det? Wow, han fikk veldig mye ut av det. Jeg tenker som så at det koster å gå med Gud. Det koster å bli kjent med Gud. Det koster å gi livet sitt. Og nidkjærheten i meg er overfor menigheter som veldig sleppent bare deler ut Jesu nåde veldig gratis.
Bare sånn, ja, bla, bla. Det er bare prøv Jesus. Nei, det handler ikke om det. Det handler om en mann som blødde og døde og ble veldig, veldig banket opp for at du og meg skal få lov til å ha et håp, ikke bare evighet, men et håp iboende i oss her og nå. Så for meg så leser jeg at ja, dersom du roper etter innsikt og løfter din røst for å kalle på forstanden, dersom du leter etter den som heter sølv og graver, etter den som heter skjulte skatter, da ser jeg for meg en sånn der sjørøver som graver langt ned i sanden for å finne en sånn kiste. Han offrer alt han har for å bare finne den ene tingen. Hvis du gjør det, ja, da skal omtanke holde vakt over deg, forstand skal verne deg. Er det en ting vi trenger i de dagene her nå, i tida vi har i møte om, det er at vi blir vernet, at vi blir bevart, så du kan vandre i visdom, kunnskap og forstand, og vite hva vi skal si ja til, og hva vi skal si nei til. Og ikke minst hvem vi skal ha som venner, og hvem vi kanskje skal bare velsigne og ønske lykke til på veien. Visdomsfullt. Hva vil dere gjøre hvis dette her arbeidet tar helt av? Altså, ansette flere? Ja, vi er jo fem i dag, og vi har nytt jobbintervju neste uke, og vi har blitt forespeilet at vi må ansette enda flere. Så vi får jo oppleve at dette bare vokser og vokser. Det jeg har lovt Gud, det er det at uansett hva som skjer, så tilhører æren deg. Om vi vokser og tjener milliarder, det er på en måte, det kommer i andre rekke. Selvfølgelig mer vi tjener, mer kan vi hjelpe. Men her er det Gud som skal æres, og ikke vi. Og jeg tror på en måte at jeg har tro for at dette skal gå veldig fint. Og min bønn er vel det at, kjære Jesus, jeg har lyst til å tjene uhorvelig mye penger, men samtidig være fattig. Det er min bønn. Ja, jeg kunne gjerne tenkt meg noen av de pengene du snakker om akkurat nå. Så vet jeg hvem jeg skulle ha hjulpet. Ja. Og jeg vet hva jeg ville fullbyrde selv i systemet. Mm. Men Kim Rikard, du er ung. Mm. Hva har Jesus egentlig gjort i livet ditt som er så veldig? Altså, da måtte jeg hatt en lengre sending. Men jeg kan jo si det sånn, og det han er på vei til, og det han holder på med, det er å lage et fundament. Sånn at når stormen kommer, så kan jeg stå støtt. Og jeg visste ikke at det kostet så mye å bygge det fundamentet. Og Derek Prince, han sier det veldig fint, at kristne, de er som en sånn byggekonstruktør uten noe byggtegning. De stikker og henter marmorbad der, de henter noen planker der, og masse kunnskap her, masse kunnskap her, så legger de det i en haug. Men det er liksom ikke satt i system. Så jeg måtte lære det at Gud, han jobber med alle individuelt. Og det har han jo også gjort meg, så nå bygger han fundament. Fundament, fundament, fundament. Det kan høres litt kjedelig ut, men du er veldig glad når stormen kommer. Så han har bygd fundament, stormrøtter, det er det han har gjort i mitt liv. Vi er jo skrudd litt forskjellig sammen. Mm. Hvorfor er du skrudd sånn sammen? Ja, det må du spørre pappa Gud om, altså. Men det var kjedelig hvis vi alle var like, da. Ja. Ja. Så jeg er veldig glad for disse ulikhetene. Men det er jo noen da som sitter der og tenker sånn, ja, men jeg er jo ikke som han. Nei, ikke sant? Men da må jeg bare si, kjære deg, jeg elsker deg, fordi at Jesu kjærlighet er i meg. Jeg elsker deg. Og jeg kunne ikke sagt det før, men nå sier jeg til alle som ser på, jeg elsker deg, fordi at Jesus bor i meg. Og om du er liten eller stor, lav eller brei, det har ingenting å si, fordi at Jesu kjærlighet, han tar det som ingenting er, og gjør det som er noe til skamme. Så vi kan egentlig være så forskjellige, altså? Ja, selvfølgelig. Gud har skapt oss unikt i sitt bilde, til sin hensikt. Altså, livet vårt var designet og formet før denne verdens grunnvoll ble lagt. Hadde vi bare forstått det, så kunne vi senka skuldrene og bare gått med seiersflagget og bare takka Gud hele veien. Altså. Det er godt vi kanskje ikke forstår alle ting. Ja, det kan hende. Ja. Vi ser stykkevis og delt. Kim Rikard, vi stod jo foran litt tøffere tider og litt sånn og sånn. Og jeg skjønner jo at du holder på å motivere og sette deg inn i ting og tang, men det med at sjelen må bli frelst, jeg ser jo at det ligger litt utenpå deg. Jeg er smert på i tjukk lag. Ja. Hva gjør du for at folk skal bli frelst?
Få høre litt sånn detaljert. Og så først og fremst da, så jeg innrømmer mine feil. Jeg viser at jeg et menneske. Og det lukter faktisk vondt når jeg også har vært på do. Det tror jeg også var med Jesus. Han var dønn ærlig. Og han tok dette her med «Jeg er Gud», kommer ned på et veldig menneskelig plan. Gjør det veldig enkelt, ikke en dåreskafar vil. Jeg er fan av den modellen. Det er nok av de som prater sånne veldig svevende ting, sånn at du må være superteolog for å kunne forstå det. Jeg er veldig glad i Paulus når han sier «imiter meg», som jeg også imiterer Kristus. Jeg er ikke helt der enda, men det er en av målene mine. Så jeg tenker sånn så at å bare være barnlig, være liten, og bare vise med hele min livsførsel at mitt håp det er ene og alene til Jesus, og ikke til meg selv lenger. Så ser de det og blir oppmuntret, og så kommer de gjerne og spør, og så får jeg lov til å dele hva Gud har gjort for meg, og hva han til stadighet gjør for meg. Og så er det liksom the way of the master som vi så innslaget om i sted da. Det er klart, for folk til å innse hvem de egentlig er, sin tapte stand, da er det mye lettere å få vippet dem over. Har du sett noen tegn og under? Om jeg har? Ja, ja. Altså, disse tegn skal følge de som tror. Står det i Bibelen, det står at vi skal legge hendene på det syke, vi skal tale i nye tunger, vi skal til og med drikke gift, og det skal vi tåle, vi skal reise opp døde. Jeg er ikke helt der enda, men jeg er på god vei, i Jesu navn. Jeg har fått sett veldig mye tegn og under. Hadde det ikke vært for de tegnene og underne, så hadde vel ikke min tro vært så sterk. Jeg hadde vel ikke kunnet preke med like stor frimodighet. Så jeg har en kunnskapsbase av tegn og under som gjør det at jeg er veldig frimodig når jeg ber for folk. Jeg er veldig frimodig når jeg sier og gjør ting. Og som en venn av meg, Håpe, sier, vi holder ikke på med noe som ikke funker. Hva er det du har sett da? Vi må ha noe konkret, ikke? Ja, det er greit det. Altså, for ikke, ja, altså, jeg ble helbredet selv da, av en veldig stygg ryggskade. Du kan starte der. Legene, de skjønte jo ingenting. Jeg fikk et ultimatum. Jeg kan bli operert, eller jeg kan få leve med skaden. Det kan jeg få lov til. Og da var det operasjon, 50% sjanse for å bli lam. Og det ville jeg ikke. Jeg havnet på et møte. Da var det en kar som bare, han visste ikke hva det var vondt, ingenting. Han fikk et kunnskapsord av Gud og bare sa, rygg blir bra i Jesu navn. Og det i et sekund sånn, så forsvant den smerten, og da ble jeg byttet ut med en sånn varm, deilig følelse, og siden, takk Jesus, har den vært fin. Så når jeg spurte legen etterpå, hva som har vært tingen? Jeg har vært innlagt på sykehus og forskjellig, jeg har liksom røntgenbildet hjemme som viser at her er det alvorlig gærent. Legen bare, jeg skjønner ikke. Nei, men jeg snakket med legenes lege, det er overlegen din, sier jeg da. Jeg husker dagen etter det her skjedde, og dette vil jo på en måte utfordre veldig mange. Jeg tror jeg kommer til å få mange amen hjemme i stua nå, og så kommer jeg til å få mange sånne bakoverskjeiser. Men jeg hadde en grillfest hjemme hos meg, og så kom det da spesielt et kjærestepar, hvor hun ene gikk og liksom halta litt sånn ymse. Og så sier han som var med meg, det var en evangelist fra Finland, så sier han at du, unnskyld, Debbie, sa han, jeg synes du halter litt, ja. Ja, jeg sliter litt med hofta greier. Jeg er enig bein litt er for kort, eller ja? Og så dunker han inn i siden min og sier, Kim, denne her tar du. Så viser han meg på iPaden. Første gang jeg ba for noen, så viser han meg på iPaden. Ta, sjekk her. Nå ber han der for hun, eller for den personen, om at det bein skal vokse ut. Nå gjør du det samme. Så jeg bare, oi, skummelt. Jeg gjorde det. Vi satt da opp i stolen. Hun satt med begge beina ut, og i Jesu navn kommanderte vi da venstre bein, vokse ut. Og sagt men sikkert, så kom det bein ut. Men det er jo kult i seg selv. Men så sier han Anders frimodig som han var, du Debbie, du er litt kort i beina. Du kunne ikke tenke deg å kanskje bli litt sånn for litt lengre bein. Og hun er nervøs og bare, ja, ok, kanskje. Ok, Kim, da tar du det andre beinet, så bør det komme ut litt. Og så gjorde jeg det, og sakte men sikkert så kom det ut. Og neste bein, bør det må lines opp, og så kom det ut. Herlig, hva? Så det var ikke bare det at beina ble like lange. Hun ble også en liten dose høyere enn den dagen. Har du snakket med dem etterpå? Ja, jeg snakker ofte med dem. Og det som er problemet, det er det at tegn og under er ikke nok alene. Dessverre. Så vi må få inn litt Guds ord også. Mm. Og da blir de gjerne frelst og omvendt. Mm. Så selv om hun fikk oppleve det, så lever hun ikke noe kristenliv enda, i hvert fall. Men hun er mine bønner. Og Gud har henne på agendaen, det vet jeg. Ikke sant. Ja. Vi og jeg fortsetter å prate med Kim Rikard Strusse, som er glad i Jesus, og så er han glad i folk, og så ønsker han at du skal bli frelst. Og utifra det, så tenker jeg med en gang, vet du, nå må vi be om frelsebønn.
sånn at du kan bli en kristen. For at du kan ikke bare sitte og høre om alt det her uten å få smake på det vi snakker om. Mm. Det er ikke sånn at veien til frelse er lang. Nei, den kan du få ganske gratis, men når vi snakker om å leve som en kristen, så finnes det kanskje ting vi må legge vekk for å komme oss videre i livet. Og det er lurt. Men det er så mye lettere å gjøre tingene etterpå om man først har sagt ja til Jesus som før. Så hvis det er ting du sliter med, så går det jo an. Ikke sant? Og sier følgende, Jesus, jeg gir deg livet mitt. Og så får du overta hele greia her. Og så kan du samtidig si, vet du, nå får du den møkka her også, som jeg begynner i. Så du gir det fra deg, i stedet for å beholde det. Jeg synes at vi skal be en enkel frelsesbønn med deg før vi prater noen få minutter til mot slutten her med Kim Rikard her. For det her er viktig altså, at du opplever det vi snakker om, så ikke alt blir langt, langt borte for deg. Han er nær akkurat nå inne, og rundt deg er nær deg. Og den hellige ånd ser du ikke, men han virker i det øyeblikk du inviterer Jesus inn i hjertet ditt. Ja, han har sikkert virket før det også da. Så du har sikkert allerede historien på det, hvordan du har vært kalt av Gud. Og i kveld har vi da hatt innslag fra forskjellige. Denne Håkon som har selv kalt seg frafallen, eller vil si borte fra Gud over lang tid, så fikk han vende om igjen. Ok, da har du anledningen nå. Så skal du få lov til å be sammen med oss her. Og jeg ber alle først, og Kim vil være med og be sammen med deg. Skal du be efter oss? Ja. Da åpner vi hjertet vårt enkelt, ikke sant? Da ber vi sånn. Kjære Jesus. Kjære Jesus. Jeg kommer til deg i denne stund. Jeg kommer til deg i denne stund. Jeg ber om tilgivelse over mitt liv. Jeg ber om tilgivelse over mitt liv. Jeg åpner hjertet mitt nå helt for deg. Jeg åpner hjertet mitt nå helt for deg. Og jeg ber deg, Jesus, kom inn. Og jeg ber deg, Jesus, kom inn. Frels meg denne stund. Frels meg denne stund. Takk for du renser meg med ditt blod. Takk for du renser meg med ditt blod. Og setter meg fri fra det jeg binder av. Og setter meg fri for det jeg binder av. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk for din frelse. Takk for din frelse. Takk for din helbredende kraft. Takk for din helbredende kraft. Går igjennom hele meg. Går igjennom hele meg. I denne stund. I denne stund. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Amen. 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 Og vi har altså telefonvakter i kveld. Ba du denne enkle bønnen, må du ringe inn. Ba du denne bønnen, må du ringe inn på telefonnummeret 3221 13 13. 3221 13 13. Vi trenger din telefon, og du trenger det, så vi kan sende deg en frelsepakke. Kim Rikard, nå har vi noen få minutter igjen, og det er jo koselig at vi har minutter. Ja. Ikke dårlig bare det. Hva betyr Bibelen for deg? Nei, den betyr alt. Altså absolutt alt. Det er hele fundamentet. Det er maten min. Det er jo... Nå høres jeg hjernevasket ut, men det er jeg jo. For at den her, den har jeg vasket meg. Rein. Så tingen er det at den her, den lærer meg alt det som jeg burde ha blitt lært, som jeg ikke ble lært. Den her, den lærer meg å gå. Den her lærer meg å være i stand til å være ærlig, til å gå i kjærlighet, til å ta rette valg, til å forstå hva som er galt og hva som er rett. Og ikke minst, den lærer meg til å bli kjent med Jesus da, for dette er Jesus på papir. Det høres jo superreligiøst ut og helt fjernt for mange, og det gjorde det også for meg. Jeg hører at det skjærer jo litt i kjøttet mitt fortsatt når jeg sier det, men virkelig, dette her er mer enn en bok også. Gud har gjort et under i livet ditt. Ja, visst. Og efter at han gjorde det, så... Ble jo du forandret da? Ja. Andre korinterne sier jo det at hvis noen er i Kristus, da er han eller henne en ny skapning. Og det er ikke det at man plutselig ser annerledes ut fra en dag til den andre, men inni her sånn så blir det plantet et liv, og det er liv i overflod. Kom til meg alle dere som strever, og jeg vil gi dere hvile. Og det er det jeg fikk oppleve. Så utenfor det så ble jeg et nytt menneske. Det var et mirakel. Mm.
Jeg har ikke lyst til å slippe deg. Du skal, vi har et minutt eller noe annet igjen. Mm. Du, hvis du tenker deg nå at du får denne her, du får den korteste prekten du noen gang har fått lov til å ha. Okay. Et minutt. Hva vil du si? Da vil jeg si det at tør å ta utfordringer, gjør som meg. Velg å åpne hjertet ditt og finne ut om Jesus er en fantasifigur eller ikke. Vær reasonable, som vi sier på godt norsk. Tenk deg godt om. Det viktigste du har, det er ikke pengene dine, men det er tida di. Og tingen er det at når du ligger på dødsleie, min venn, så sjekker du ikke bankkontoen. Du sjekker hvem er rundt deg, og du tenker hvorfor gikk tida så fort. Med det sier vi takk til Kim Rikard som var med oss her. Med det sier jeg takk for denne kvelden i sammen med deg.